Medesmat. Folk maser så veldig om at det er så veldig viktig å få i seg grønnsaker. Dette, det er en grønnsak. Dette er en skvoss, eller en aubergine, eller en grønn avokado. Det er egentlig litt det samme hva det er. Poenget er at barn må spise dette uten at de selv vil. Så her er mitt tips til alle foreldre. Spis denne, og få denne. I det jeg slikker litt, så blir jeg gladere. Alt for mange barn og unge får i seg for mye sukker. Er det lørdag hele uka også hjemme hos deg? Jeg kjente det.